Steinborn, du! Hei, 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 hei. Ja, hvordan går det? Ah, jo, takk. Kronene ruller deg inn. Gjør det. Fremdeles finnes det litt i portokassa, vet du. Ja, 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 ja. Hvordan går det med det, da? Jo, det er noe annet rate. Det er jo akseptabel. Ah, ja. Vi har til salt til maten. Var det så fabelaktig farver? Syns du det? Ja, gud, bevær meg. Ja, jeg tok med kona en liten tur ned på Tobago, nede i Vestindien, en ukes tid, for å få litt underlag til påsken. Å ja, påsken, ja. Det blir vel Geilo, det som vanlig? Geilo? Ja. Nei, er du gæren? Hva? Nei, er du gæren? Nei, 1000 kroner dagen og halv pensjon. Nei, ikke da. Pensjon? Ja, men hva med hytta dere arvet etter svigermor? Ja, den har vi leid ut, den. Åh? Ja, ja, ja. Flere år på rad, det vet du. Men vi skal til fjells, altså. Åh ja, hvor da? Himalaya, Nepal. Yes! Ja, nei, det 2000 kroner for 14 dager, alt inklusive. Det er med bøyer og skjerper og hele varetten. Ja, ja. Fenomenal. Ja, men du er ikke noe sånn fjellmenneske, du. Nei, ikke særlig. Nei, du blir vel kjøme med deg som vanlig, med fjordgap og hele det der. Kjøme, er du gal? Det er vel ingen som har råd til å bruke landstedet sitt selv nå i våre dager, vel? Nei, nei, det er sant. Takk. Du vet, det leier jeg bort på Åremål, jeg, til en amerikansk NATO-general. Ikke dumt. Ja. Men du, det blir fjordgap allikevel. Ja, så ja. Ja. Fra bungalowen der nede på Tahiti. På Tahiti? Tahiti, ja. Du, der, fra huset ser vi utover hele lagunen. Ja, ja, ja. Tenk deg, 12 dager. Ja. Molle, Bisha og jeg. Ja. 3500. Ja. Ja, du fader, du, vi ses etter påske da. Som vanlig, en liten sånn stille slides-aften hjemme hos meg. Ja, hyggelig. Og du vet, norske fjorder og fjell, det har den bare råd til å nyte på prospektkort i dag. Ja. Ha det, ha det, ha det. Hei, hei.